God dag, det er Moen og Deon dette. Vi kommer for å se litt på disse opptagelsene. Er det der inne de holder på nå? Ja, de er innenfor her sånn. De hører kanskje musikken der innefra. Det er der inne studio er. Hvem er det som holder på nå? Det er Christian Haugers ensemble og Gjøranstad. Skal vi se og lure oss ned til Christian Hauger som sitter her. Når orkestret er i hans hånd, så har han jo en finger med i spill, og da er de beste hender, det er ingen tvil om. Nå skal vi se, her sitter han. Unnskyld, Christian Hauger. Ja. Et øyeblikk. Bare for å stille et par spørsmål til dem. Ja, så gjerne. Hør nå, er det noe bestemt å ta hensyn til ved orkesterarrangementet når de spiller sånn på gramofonopptakelse? Ja, det blir jo et ganske annerledes arrangement ved gramofoninnspillinger enn vanlige arrangementer som foreligger i trykk. For hvis man skulle spille et gramofonarrangement i et kafélokale for eksempel, så ville det ikke klinge. Nei. Det kommer selvfølgelig av oppstillingen. De kjenner jo til fra kringkastingen. Ja. Forholdet til mikrofonen. Ja vel, ja. Er det noe bestemt å ta hensyn til oppstillingen her? Ja, det er det at man må ha frem alle soloer, så man må alltid ha solisten fremme ved mikrofonen. Ja. Og da hender det jo at de løper om kapp og mister noter og det ene med det andre. Det kan hende nok så mange pussige ting. Ja, jeg vil tro det. Synes de det er slitsomt dette arbeidet da? Og det er enerverende, vet de. Ja. En gang kan det være en teknisk feil, og en gang kan det være en feil i orkestret. Ja. Så det er om og om igjen? Det er om og om igjen, ja. Ja. Hvordan, har du noe inntrykk av hvilken plate de har vært med på som er gått best? Ja, som er gått best, det må vel være Karl Johan, som vi tok opp for 3-4 år siden, sammen med Bestefars Vals. Å, ja. Den gikk i mangfoldige tusen her i Skandinavien. Ja, vel, det har vært den største salgssuksessen. Det har sikkert vært den største salgssuksessen. Men hør, hvilken plate er du noe mest fornøyd med, sånn rent kunstnerisk, av dem de har vært med på da? Ja, da vil jeg nesten fremheve Varsko her. Det er i alle fall den beste orkesterplate vi har lavet her i Norge, tror jeg.